Kan jeg fortælle dig en hemmelighed? Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da kom jeg som barn, fortalte de mig historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsat i Tyskland. Jeg savner familien min så vældig. Så nu er jeg her igen. På jagt efter de monstrene i skogen. For 3 dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget dem. Vi vet at noen der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men det du burde bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegget gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler deg å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her i denne bygningen, fatter du? Forut. Scheiße, feindlicher Soldat! Verschont niemanden! Starren Sie aus, Soldaten! Wir gehen rein! Das glaube ich! Ich habe wohl Tomaten auf den Augen.
war das? Was soll's? Jeg har ikke mer ammunisjon. Men du er en bisschen nervøs. Du musst es doch gehört haben. Gibt's Ärger? Warte, warte! Dass sie in Eile aufgebrochen waren, denn ihre Besitztümer waren überall verstreut. Wir haben ihn im Keller gesehen. Ein Riesenvorrat. Ich weiß, wir sollten nicht überleben, aber das ist hier nicht uns nah. Ja, dann aber doch nicht. Thank you.
jemand? Ja, dann mal los, sieh nach! Was hast du gefunden? Ich hab gehört. Ist das eine Leiche? Ich hab mir das nicht eingebildet. Irgendwo hier muss doch... Finde heraus, was es war. Wie soll ich das wissen? Was ist es? Hält's mich nicht, Soldat! Hey, komm raus da! Vielleicht war es... Schon. Was war das für ein Geräusch? Da was war? Hvor mange er det der inne? Sachen nicht nachdenken.
los! Wie lange brauchst du denn da unten noch? War nicht deine Schuld! Du bist kein riesiges Loch, Alter! Hast du das gehört? Ich habe ein gebrochenes Herz. Aber mich schicken Sie nicht nach Hause. Ist doch völlig übergegangen. Völlig verrückt. Keine Frage. Heute ist es im Hauptmann da. Aber wir wussten, dass es schwer sein würde. Er hat diese Schnitte aus dir. Er trägt da alle Granaten im Sicherheit Leben und Gerecht.
wie er im Schlaf geschluchzt hat. Hör dir deinen... Manchmal höre ich ihn lachen. Da wusste auch was. Ist deine Verwundung überhaupt zu helfen?
Må være her i nærheten. Solveig? Mamma? Hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du med en nøtt og stopper det. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skadet i deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg er for verdifull for ham. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. Vi burde bare dra. Hvor skal vi? Jeg må finne noe viktig. Følg meg. Jeg kommer snart. Pass døra. Skynd deg! Tyskerne, de kommer. Bare et par sekunder til. Vi må dra. Ikke ennå. Men finn ut hva som foregår. Sabotere hele anlegget. Hvorfor det? Dette er ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Ah.
Die Ecke! Auf Bitte Feuer! Bitte Ton!
Kom igjen. Lastebilene. Nå med sjansen. Bort! Før i gang seg over broen. Jeg følger etter dem. Dette er vår vei ut. Og kommandoen! Følg deg! Det er ingen kommando. Det er datteren min. Men jeg tar det! Lastebilene. Ikke en dråpe. Forstår du?